4,8. Ok, han jo så sitt døv, så skyld den en gang til nå. Der da. Eller så kan han bare hoppe. Det fungerer sikkert ganske bra det også. Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så vi tilbake på Hypixel, vi tilbake med Skywars, for folkens, ærlig, ikke lenge siden nå vi har spilt Skywars på kanalen, ikke lenge siden. Det synes jeg i alle fall er. Jeg synes det er kjempelenge siden vi har spilt Skywars. Så vet du, jeg skal bare ta og hoppe inn i en solo her også. Og så skal vi ta en del games, og så får vi se hvordan det går. For jeg i alle fall spent. Jeg er veldig, veldig spent på å se hvordan jeg kan gå. Alright. Prepare to fight, selvfølgelig. Noravind er alltid klar. Insane mode, og let's go. Skal vi se, det her er dagens første game. Litt rusk altså nå, men det går bra. Alright, vi bare tar og pakker sakerne, tar på oss det her. Og vi fikk faktisk, ok, vi fikk ingen chestplate, det gjorde vi ikke. Vi fikk faktisk ingen chestplate, men vi har to på ved tre bua. Det er helt insane at vi fikk så mange bua. Og så skal vi ta, jeg tror ikke jeg trenger pickaxe, jeg tror ikke jeg trenger egg. Lava trenger jeg i alle fall. Experibles kan jeg bare ta kanskje og bare kire litt annet her. Så hvis jeg i alle fall finner en chatting, så kan jeg ta en chatting etterpå. Ok, de går ut, kjører her nå, de går til midten. De er vel ikke med eneste, tipper jeg. De her er vel ikke med eneste som kommer til å gå til midten. Der. Nå skal vi jage dem, nå skal vi komme bak, så skal vi ta oss og jage dem. For de får ikke lov til å stikke unna, vet du. De skal ikke få lov til å stikke unna, for nå kommer Norvin, nå kommer han. Nå kommer han, vet du. Skal vi se her nå, om det faktisk er noen som... Skal vi se her nå, ok, vi må stikle den ned, ok. Der. Skal vi se nå, sånn. Der, traff inn. Vi gjorde garantert det. Skal vi se nå, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, buddy. Kom igjen, buddy. 1,1 eller annet toppe. Og der, vet du, super, tok ut, tok ut. Nice. Ta på CS-platen, ta på sharpness her nå, og så stikker vi opp. Så stikker vi opp på det. Åja, ok, han der har ikke noen armor, den der. Da er vel du egentlig ganske død, veldig fort, hvis du ikke har på armor. På hver VBU, tusen takk. Thank you, thank you, thank you. Bytt ut den her. Og den der. Skal vi se her nå, holde kompis. Han stikker av. Han fant alle for siste oppe der. Kom igjen da. Nei, nei, du kan ikke stikke av, nei. Du kan ikke stikke av. Og så tar du egg du, ja, ok. Du tar egg. Dette skal gå litt bedre for meg, forhåpentligvis. Forhåpentligvis skal det gå litt for bedre for meg. Han datt ut. Veldig, veldig bra. Og nå kommer det en spiller bak her, vet du. Det er... Nei, så klarte han faktisk å slå meg derifra. Så klarte han faktisk å slå meg derifra. Da. Han var heldig. Han var heldig. Hvis jeg ikke hadde tatt den spilleren der, og den andre kunne tatt den, så har jeg nok mest sannsynlig vunnet. Ja, litt bittert. Det var det. Men vet du, click here to join a new game. Da tar vi oss og gjør det. Da er vi på mappa her igjen. Dette er faktisk en ganske irriterende dårlig map. Men vi kjører på. Altid. Vi skal aldri opp. Jeg skal i alle fall vinne i dag. Hold på å vinne første gangen her nå, men det gjorde jeg ikke. Ok, starte opp med litt sverd og sånn, sånn som vanlig. Demonsverd, i alle fall litt bedre enn det vi har her. Kjører jeg på med splash. Mat kan vi ta med forresten. Og så er vel egentlig det alt vi fikk. Får ikke vi noe chestplate, vi? Får ikke vi noe chestplate? Det er dårlig gjort, da. Det er jo kjempedårlig gjort hvis vi ikke får noe chestplate. Skal vi se hva andre har fått da? Skal vi se, han har kanskje ikke fått noen chestplate, vi får se. Fox Gamer, ok, han ser. Ok, han så meg, han så meg. Da springer jeg opp, da springer jeg opp. Da springer jeg opp, han så meg. Oh shit, han så meg. Tar det litt lenger tid for de kommer seg på. Ok, midten, den er veldig rolig her, ikke det? Hvordan er det luringen her går opp? Skal vi se, jeg skal bare ta en regeneration på meg selv. Så jeg får regenerert litt annet mer. Og han der, han er vel ganske oppen, ikke jeg? Skal vi se. Så gjør han det selvfølgelig. Det får han ikke lov til. Da stikker jeg, ok, han fikk jeg ikke, han er nå, så du er, så du er, ja. Nei, jeg er så du, hadde ikke en sjans, eller, hadde ikke en sjans, eller. Ok, vær snill da, få en chestplate nå, vær snill da, få en chestplate nå, nå ønsker jeg den her chestplaten.
3, 2, 1, og there we go. Nå skal jeg i alle fall vinne. Tar den her kjapt. Fikk ikke noe kjøstbrett her. Vær snill. Får ikke noe kjøstbrett her. Dette kan bli spennende. Fikk ikke noe av det hele tatt, jo. Fikk bare boots og en helmet. Ok. Det var jo egentlig ganske spennende. Skal vi se her nå, hvor er vitten av denne her? Ja, vet du, søren, jeg kan ikke drømme opp her, vet du. Ok, ja, den spiller på deg, det er ikke jeg. Vi er ikke første vitten, eller? Det er vi ikke, vet du. Skal vi se, hallo kompis. Vet du, du er så heldig å være første vitten, du. Du er for sikkert det beste også. Kanskje jeg skal klare å ta deg ut. Jeg har i alle fall en bue. Nei, vet du, slutt å gjøre sånn her, da. Ok, jeg har ikke en sjans, takk. Jo, har en sjans, faktisk. Det har vi. Ah, kom igjen. Der, vet du. En. Og så fikk vi TNT. Psyk, skal spennende. Herregud. Jeg er så lav. Hvorfor? Nei! Kan ikke vi være så snill å få en chestplate, da? Så vi blir litt av en gear-up. Vær så snill, da. Nå fikk jeg jo dere bra digger nå. Please, da. Vær så snill, da, brosjøen. Vær så snill, da. Ok, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, nå kjører vi, gutter og jenter. Nå kjører vi, ok? Chestplate, please. I beg you. Ok. Der, ja. Endelig en chestplate. Var det så mye å spørre om? Var det så vanskelig å gi meg en chestplate? Jesus, sier jeg bare. Jesus. Ok. Kaster vi den. 1. Og så... Skal vi ta og hoppe over der, kanskje? Skal vi se. Ikke ta og skyte meg noen, altså. Ikke ta og gjøre det. Da blir jeg sur. Da blir jeg veldig sur. Her har det ikke vært noen heller. Skal vi se om vi finner noe bedre her da, enn det vi har selv. Ok, det var egentlig ikke noe bedre her. Det var egentlig bare like bra, skal jeg si. Ja, kan ta meg litt mat hvis jeg trenger det. Det er ikke sikkert jeg trenger mat. Det er ikke sikkert det. Jeg kan prøve å gjøre den her litt annerledes, så kan jeg ta ut den der. Skal vi se å su opp igjen. Det er ikke mye. Skal vi se, han har noen regeneration her, vet du. Det har jeg også. Og du kan ikke bygge dem der. Supert, det tok han ut. Veldig, veldig bra. Og han hadde power 3 bue. Det hadde faktisk ikke jeg. Så det kunne gått virkelig ille for meg hvis han der har vært god i bue. Det kunne gått super ille. Skal vi se, jeg vet ikke om det er en lus strategi å ta ut av meg heller. Jeg vet ikke om det er en lus strategi, men jeg gjør det noe uansett. Jeg gjør det noe vel. I do it anyways. Skal vi se, du skal ikke få til å komme opp der. Og det fikk du lov, faktisk. Du fikk det lov, vet du. I alle fall, la oss stikke ned til midten, da. For å se om det er noe spennende her. Her har vi en kompis oppe på andre siden. Han har fått tak i noe bra, tenker jeg. Men det som er han, vet du, han har ikke noen chestplate. Det er litt trist, egentlig. Han har sikkert fått det beste, men han har ikke fått den bra chestplaten. Det er det som kan være greia hans, vet du. Skal vi se, her er snøballa. Du, han har sikkert super av sverdet, vet du. Han har sikkert kjempe av sverdet. Ok, han har sikkert det, vet du. Det har han sikkert. Skal vi se. Det var ille da, hvordan han skal gjemme seg. Ok, vet du, jeg må bare ta regeneration her nå, sånn. Kom igjen da, Fredrik. Er du virkelig så dårlig i dag? Kom igjen da. Nå har vi en. Der, vet du. Supert. Nå kommer sikkert nummer 3. Der da, skulle akkurat å si jeg. Nå kommer sikkert han der ned. Det var det som jeg tenkte, vet du. Alright, tar jeg litt regeneration, tar jeg bytte ut den. Og sharpness igjen, ok, det var ikke så veldig, veldig bra sverd, ja, egentlig. Kan du varselig bare gå, skal vi se, da traff han ikke en hel tatt. Det er jo til der, faen, litt annet. Nå kan jeg ta han. Kom igjen da, vi har den. Ja da, supert, vi hadde den, supert. Yes, det er så godt å vinne. Jeg elsker å vinne. I love winning. Ok, siste matchen. Jeg skal klare å vinne her. Prepared fight, 1. Og there we go, man. There we go. På V3. Ja, jævla. Kan ikke dere bare få lov til å være stille? Det er så teit! Åh, nå endrer dere for en bra ting også. Bare skjønner det folk. Hvor teit er det, ja? Ok, da kjører vi på igjen. Ja, ok, kjører på igjen. Det er så teit. Uff.
dette, vet du. Sånn, prøv dere, folkens. Prøv dere, brorsan. Prøv da. Nå skal jeg ta dere ut. Har ikke en sjans, eller. Sånn, let's go. Jeg har chestplate bare. I don't give a damn. Jeg skal klare i alle fall å vinne, men nå skal jeg klare å vinne. Nei, jeg er så bestemt på at jeg skal vinne nå. Det går ikke. Nå skal jeg ikke ta opp. Det skjer ikke. Skal vi se, kan jeg bare være snill og få lov til å være først i midten. Vær snill, så jeg bare får alt det gode. Det var det veldig lyst for. Protection giver... ok. Veldig, veldig bra. Ok. På 5. Supert. Nå tror jeg har ganske overtaket, i alle fall med tanke på buet. Predictor protection. Meget lovende. Meget lovende. Snøballa. Og så protection 2. Aha. Ok. Da mangler jeg egentlig bare leggings, men leggings for så vidt trenger jeg jo egentlig ikke. Skal vi se. Yo boy! Dessverre, folk, dessverre kompis. Skal vi se. Åja, ok. Det der var jo litt sånn... Ok, du kunne slå meg derifra, du, ja. Ok. Jeg tok den i hvert fall ut. Jeg tok dem at least out. Skal vi se. I love you, Genji. Overwatch-spiller. Skal vi se. Du vil sikkert prøve å ta meg. Det vil du sikkert også. Jeg traff ikke han her, da. Gjorde jeg ikke. Men du, hallo kompis. Jeg har bedre bue enn deg. Jeg har bedre bue. Det eneste du har er bedre leggings enn meg. Du har bedre leggings, vet du. Skal vi se, nå vet du. Nå blir det fight. Fight. Hvorfor må du dette mappet? Hvorfor må du gjøre det? Hallo, jeg har lyst på tingene dine. Jeg har lyst på tingene dine. Jeg får ikke tingene dine hvis du ikke hjelper meg med å dø. Du da, kompis. Du da. Uff. 4,8. Ok, han er jo så å si død hvis jeg skyter den en gang til nå. Der da. Eller så kan han bare hoppe ut. Det fungerer sikkert ganske bra det også. Men jeg vil ha leggings. Jeg vil ha de leggingsa. Altså, jeg kanskje kan klare å vinne der. Det er jo veldig, veldig spennende, kan jeg vel si. Vi har to stykker her, og så har vi en siste mann som er sikkert... han er der. Du har en forleggings da, det har du. Det er veldig, veldig bra. Han har legging i stedet fall. Det er fint. Og stått. Ok, ja. Det gamet her går jo som en lek, da. Skal vi se? Ja. Bygg over. Ok, ja, jeg skal bare la bygge over. Skal vi se? Jeg har ikke en sekk med snøballer. Kan ta hiva med. Ok, ja. Og det regner snøballer. Pa. Det ble så artig om jeg klarte å skyte ut den her nå. Men det klarte jeg. Skal vi se, du er ikke... Er du redan for oppover? Prøv oppover da, kom igjen, prøv oppover. Kom igjen da. Hua. Ja, cha. Maha. Det der skjer ikke. Maha. Altså, jeg har veldig lyst til å komme over, altså, men altså, det blir refill om 10 sekunder, altså, det er ikke så veldig vits for meg å komme over, sånn egentlig, det. That's a lepra... Problem. Hopp ned, du. Da er det refill, 3, 2, 1, og han der tror jeg egentlig ganske dårlig han. Alright, protection igjen, ingen protection IV. Please, Genji. Please, Gaben, notice me. Golden apple. Det trenger ikke jeg. Jeg trenger underpull, da. Som jeg selvfølgelig ikke får. Så jeg skal klare å ta ut den her, altså. Ok, jeg ser ikke at det... Altså, det kan ikke være mulig å ta ut den her. Kan ikke det. Har den en bue? Har den noe for å klare i alle fall... Og skypene, har han det, eller? Jeg tror ikke han har det. Nå er det for veldig, veldig safe her. Ok, han er en skeletten, vet du. Han tar ut. Beklager, kompis. I'm sorry, buddy. Jeg beklager, kompis! Jeg må ta deg ut. Lishai. Ja da! Woo! Jeg vant, og da fikk jeg leggings min. Endelig fikk jeg leggings min, men da vant du da. Så det fungerer faktisk uten leggings en gang her.
Det tok oss og gjorde det. Så du har med seg tusen takk for å se på episoden her av Skywars. Det har vært kjempeartig spill. Jeg håper virkelig at du fant videoen interessant. Så, og en liten tilbakemelding fra deg har vært veldig, veldig akstabel og veldig, veldig grei. Så ta gjerne og klikk igjen en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser det på skjermen nå. Du finner linka i beskrivelsen som alltid. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.